driver jeg og kjører fra Dombås over til Ålesund. Det fint kjørevær ute, minus 2 kuldegrader, ikke noe spesielt mye trafikk. Og turen har gått veldig bra og behagelig fra Oslo oppover i dag. Klokka har blitt 16.37 på ettermiddagen. Og jeg har vel enda cirka 2 timer igjen, tror jeg, før jeg i Ålesund. Underkant av 2 timer i hvert fall. Sola skinner på fjelltoppene her, jeg vet ikke om det går an å se det her oppe nå. Det jo et veldig flott vær, det blå himmel og utrolig flott vær. Person som gjorde det. Nå skal jeg straks kjøre inn i en større tunnel, og der er det alltid fare med dugg. Så her står skilt for det. Ganske store fjellmassiv her, som vi skal gjennom. Spionreire på den andre siden av gaten våknet brått til liv da de rapporterte at han ikke var å se, med løfter om kontantbetaling på stedet og mer under bordet. Den offisielle prisen var $2,200 tur-retur NASA. 2 timer hver vei. Jeg har nå kommet frem til Ålesund, og her har jeg gått på utsiden av hotellet og skal ta litt fra kaia. Her er hotellet fra baksiden. Jeg kjørte ned bakken her og parkerte i kjelleren under hotellet. Det er faktisk en del snø her i byen også, mer enn jeg hadde trodd. Her har vi Ålesund dykkesenter, strategisk plassert ved kaia. Thank you.